Veldig hyggelig å være her og diskutere vikingtid og krigerske menn. Ja, er ikke det vikingtiden er om da? Vikingtiden er jo innrammet i to årstall. 793, angrepet på Lindisfaren. Folk fra Skandinavia, det høye nord, angriper et kloster. Første kjente vikingangrepet. Så har man, ofte så slutter man vikingtiden i 1066. Nok en gang en kriger som reiser over havet, over Nordsjøen, til England. Denne gangen går det dårlig. Harald Hardråde blir drept i forsøk på å erobre England. Men det er jo innrammingen. Det er jo de krigerske mennene som reiser ut. Det er jo først og fremst det kanskje mange forbinder med vikingtiden. Et annet aspekt ved vikingtiden er jo landnomene, ekspansjonen, viljen til å reise ut og bosette seg i fremmede land, altså på Island, på Grønland, Færøyene, og også der det var bebygd fra før, Normandie og Dublin og Skottland og så videre. Den andre tingen som forbindes ofte med vikingtiden, det er jo dette med den første rikssamlingen. Forløpet for statsdanning i Norge. Hva er det som er viktig der? Jo, det er jo konger som kjemper seg mellom. Først er det ynglingekongene, småkongene, høvdinger kjemper mot hverandre, slag ved Hausfjord. Krigerske menn. Kanskje så vil man også forbinde det med det første ansporingen til demokratiske institusjoner, tingordningen for eksempel, som er forbundet med 900-tallet, Håkon Adalsteins foster, Gulating og Frostating og så videre. Dette med å gi lover og dømme og hylle konger. Og hvem er det som har rett til å være på tingene? Det er krigerske menn. Hva da med de andre? Det er jo ganske store deler av befolkningen her som kanskje ikke blir nevnt i en sånn type fortelling. Hvis man leser oversiktsverk over vikingtiden, så kan det hende man er heldig og kanskje får noen glimt av andre folk enn disse krigerske mennene. Kanskje kommer det et lite tillegg på slutten om kvinner, barn og treller. Og dette er jo litt sånn det må være, eller må det det? Altså, vi skal fortelle en overgripende historie om Norge, hvordan Norge blir til, hvordan staten blir dannet. Og er det ikke da naturlig å fokusere på dette med vikingferder, det militære, det krigerske, og dette med rikssamling og det som etter hvert skal bli stat? Men er det da mulig å integrere den andre delen av befolkningen, altså av integrere kvinners historie inn i den store, overgripende historie, og ikke bare da som et tillegg? Er det nødvendig med nye vinklinger, nye perspektiver for å komme opp med nye overgripende fortellinger om vikingtiden? Og det er jo da tema for i kveld. Og jeg tenkte å begynne med Nanna. Altså, hvordan er det du kom inn i dette med kvinneperspektiv og kjønnsperspektiv i vikinghistorien? Nei, altså, jeg vil jo si at siden nå min... Du sa i sted at jeg hadde vært redaktør for denne boka. Det var jeg, men det var jeg sammen med Nancy Coleman. Og nå ser jeg jo at Nancy sitter her i dag. Så faktisk så er det litt sånn takt være Nancy. Nei, men altså, jeg var egentlig ikke så veldig opptatt av dette å jobbe med kjønn som perspektiv. Det må jeg ærlig innrømme.
Når jeg holdt på med mitt doktorgradsarbeid, så var jeg opptatt av andre på en måte teoretiske innganger til vikingtiden da, enn kjønn eksplisitt. Jeg tenkte kanskje, opplevde kanskje at kjønn var noe som en forrige generasjon jobbet med, eller hadde vært opptatt av, og som ikke jeg følte var så relevant for meg da. Litt sånn klamt, kvinnehistorie, litt 70-talls. Men når man får tilbudet om penger da, som forsker, så er det lett å si ja, men hvorfor ikke? Så når Kvinneuniversitetet i Norden med Nancy Coleman hadde et fond da, som de skulle bruke opp av ulike grunner, og i utgangspunktet så var jo det da en konferanse som vi lagde først, konferanse og så bok etterpå. Så når hun sto der med de pengene, så var det veldig lett å si ja, og så begynte jeg jo å jobbe meg inn i det, både lese meg opp på det og etter hvert da integrere det i min egen forskning. Og nå har jeg jo blitt veldig opptatt av det, rett og slett. Jeg synes det er viktig og riktig, og at noen fortsetter 70-tallsfeministenes kamp for å få utvidet liksom, horisonten da, når det gjelder vikingtid. Og det går liksom tilbake til din innledning, ja. Hva med deg, Unn? Har du den samme inngangen til dette? Noe av det samme. Da vil jeg bare begynne med å si at jeg synes det er et veldig viktig arbeid som dere har skapt nå. Jeg er sikker på at vi kommer til å se mange spennende resultater, da. Ikke bare i form av boken, men også hvordan det kommer til å påvirke forskningen videre. Mitt primære mål det er jo å gi et nyansert bilde av vikingtiden. Og skal man gjøre det, så holder det jo på ingen måte med krigiske menn. Da skal man ha med kvinner, da skal man ha med barn, man skal ha med gamle, og man skal ha med, ikke minst, alle de mennene som ikke var krigere. Så vi snakker ikke bare om den andre halvdelen, vi snakker om 80%. Og jeg er jo arkeolog, og for meg som arkeolog, det jeg ser i det arkeologiske materialet fra vikingtiden, er jo nettopp en kompleksitet og så veldig mange ulike nyanser og så veldig mange ulike roller som finnes. Og da kan jeg jo si at jeg blir jo nærmest forundret noen ganger når jeg leser fremstillinger av vikingtiden som bare dreier seg om menn og krigere og makt. De er rett og slett ikke realistiske og gode bilder for meg. Så jeg har jo fått den lille hobbyen med å telle, da, skal jeg innrømme av og til. Så jeg hadde blant annet en liten opptelling i en kollegas bok, hvor jeg kom til 355 høvdinger eller småkonger. Og så var det 14 høvdinger og 41 menn, kontra én kvinne og én dronning og 14 døtre. Så sånn går det. Og det samme, jeg vet ikke om noen av dere var og så vikingtidsutstillingen som har vært noe nylig. Jeg var og så den i Berlin, og der gikk jeg jo dessverre inn i den samme hobbyen først. Og jeg husker ikke tallene mine nå, men jeg noterte meg at det var flere forfattere i denne boken som så det som meg som en ganske maskulin utstilling. Men vi er jo, altså jeg er jo historiker, og jeg er jo vant til skriftlige kilder. Og dette er jo kanskje kongesagene er blant de viktigste kildene. Og der finner man jo kvinner som er nevnt i handlingen. Altså i norsk historie så er det jo Gyda som ikke har så veldig lyst til å gifte seg med Harald Hårfagre. Kan du ikke samle Norge først da? Det hadde jo vært veldig fint, så kanskje skal jeg vurdere å gifte meg med deg. Altså, da har du denne sterke sagakvinnen. Og så har du andre kvinner som Snøfrid, som også gifte seg med Harald Hårfagre, men som jo da blir gifte bort av faren sin. Altså, det er en del av
det politiske spillet, alliansebygging, slik man tenker seg at det politiske spillet er i et førstatlig samfunn, der på en måte kvinner blir byttet bort. Det er en ressurs på den måten, en brikke i spillet. Men hvor er det du finner kvinne hen? Altså, da har du det materielle og gravene. Men kan du fortelle litt mer om... Ja, da har vi jo særlig gravmateriale, som jo rommer veldig mange kvinner. Kvinnegraver og mannsgraver, og det er jo interessant det med vikingtidsmateriale, at man er veldig tydelig ofte markert enten som mann og kvinne. Der skiller jo vikingtidsmateriale seg fra gravmateriale fra andre perioder, hvor det ikke er så uttalt dette med kjønn. Og så ser man da at både i manns- og kvinnegraver så finnes det for eksempel da et rikt utstyr i mange graver, gjenstander av høy kvalitet. Man kan nærmest se et form for hierarki da, som vi både ser på mannssiden og på kvinnesiden. Og i tillegg så er det dette at man får jo med seg mye redskaper, man får med seg smykker, så man kan liksom ane så mange ulike roller for kar, og så ser man det at menn og kvinner også har en god del til felles. Matlaging, forhold til dyr, kammer for eksempel, som er en del av fellesutstyret. Og videre da, så ser man jo at dette er jo ikke noe som er spesielt for gravmateriale. Jeg har jo vært med på utgravingene på Kaupang, Norges første by, og det er det samme man ser der. Menn og kvinner som gjør mange ulike aktiviteter side om side. Ja, men når jeg ser noe materielt, ikke sant? Jeg er historiker, jeg er vant til tekster. Men så er jeg ute etter kjønnsmarkører, ikke sant, i det materielle. Og da er det jo for eksempel sånne ting som man forbinder kanskje med fra de skriftlige kildene. Det er jo en ting som husfruen, ikke sant? Altså husfruen som en litt sånn sterk skikkelse står ved sin manns side, men som da ofte er forbundet med nøkler, ikke sant? Hun har nøkler til buret og til bygningene, ikke sant? Altså viser hennes posisjon. Men kan man slutte seg fra den type gjenstander til status og kvinner? Det er en veldig interessant gjenstandstype du tar opp akkurat der, for det er jo noe av det som viser at man også har lett for å lage stereotypier når det gjelder kvinner. Og nøkkelen har jo nettopp vært en sånn stereotypi hvor man sier nøkkel, husfrø. Men så viser det seg at faktisk dette er jo et forhold som man ikke har gjort noen grundig undersøkelse av i gravmaterialet. Og nå har det nylig vært da to yngre forskere, Pernille Pantmann i Danmark og Heidi Berg, som var ved Universitetet i Oslo, som nå er i Bergen, som har gjort undersøkelser, så viser det seg at nøkler, de finnes jo da også ofte i mannsgraver. Så denne stereotypien på kvinner, den har ikke noe mer hold enn noen av de mannlige stereotypiene. Men altså, sverd, det må jo være, det er det maskuline, det krigerske, er det ikke det? Ja, altså det er det jo helt sikkert, men der også har man jo i senere tid blitt mer oppmerksom på at kvinner også kan gravlegges. Jeg vet faktisk ikke sverd da, kanskje bare ei grav, men i hvert fall med øks og kniv, ja. Også, som er litt mer sånn kampvåpen, spyd. Så det har i hvert fall blitt en større bevissthet omkring, eller altså at i noen tilfeller så kan kvinner også gravlegges med våpen. Men det snakket vi jo litt om i sted, da, at det er jo en sånn, ja, det er lett å havne i en sånn sirkelslutning der, fordi i dag så er det jo da sånn at for at det skal bli kategorisert som en kvinnegrav, hvis du har våpen, så må det også være for eksempel sånn brosjer. Hva heter det da? Ovale spenner. Ovale spenner. Mm. Så da må det være en veldig, eller en annen gjenstandstype som er veldig typisk kvinnegjenstandsgruppe da. Mm. Så man kan jo teoretisk sett tenke seg at det er graver med kvinner og som ikke har disse kvinnesmykkene. Og da blir det ikke fanget opp, da. Da blir det registrert som en mannsgrav.
Ja, det ble litt knotete, men det kan skjønne. Hva med billedframstillinger? Ja, og det driver jo jeg og jobber med nå. Da. Du snakket litt om kilder i sted, og tekst og arkeologi. Jeg veldig glad i å jobbe tverrfaglig med litt ulike typer kilder sammen. Og akkurat nå så jobber jeg med hvordan kvinner fremstilles på gjenstander, eller gjennom gjenstander, materielle fremstillinger av kvinner. Og da er det faktisk sånn at enten så fremstilles de uten noen slags attributter, det er liksom ei gruppe, eller så fremstilles de med drikkhorn, eller med våpen. Mye mulig. Det kan hende at det er noen med en kvist, men i hvert fall ikke så mange og litt usikker om det er en kvist eller hva det er. Men prosentmessig så er det ganske mange fremstillinger av kvinner med våpen. Og det prøver man på en eller annen måte å bortforklare, da, tenker jeg, i forskningen. Vil man ikke si at det er valkyrier? Eller jo, nettopp. Så da er man veldig rask med å på en måte kategorisere de gjenstandene som valkyrier, da. Som jo er en sånn, egentlig litt sånn obskur, jeg bare føler at jeg er litt sånn stiv nok. En litt sånn obskur mytologisk skikkelse, som, altså jeg synes det er litt underlig, at man skal ha så mange valkyrier overalt, både på smykker og på stavkirker og på Oseberg-tapet eller teppeveven, bildesteiner, runesteiner, det passer i hvert fall ikke sånn veldig godt med den posisjonen som valkyriene har i de skriftlige kildene, da. Så du tenker at dette er fremstillinger av? Ja, jeg vet ikke. Jeg stiller i hvert fall spørsmålet. Og nå, altså den her Skjoldmøy-ideen, den står jo veldig sterkt i populærkulturen, da. I den Viking-serien for eksempel, så er det jo disse flotte skjoldmøyene som ruler kontinentet. Og i, på 1800-tallet så var det også et veldig populært motiv i kunsten, ikke sant? Men i forskningen så er jo det, i hvert fall sånn har jeg opplevd det da, som et veldig sånn no-no. Skjoldmøyer, det er en myte. Men når jeg nå liksom jobber med det, så må jeg si at jeg er litt mer usikker. Og også med tanke på de gravene da. Altså at det er kvinnegraver som med vepna damer. Mm. Og så har du jo denne lovbestemmelsen. Og jeg er så dårlig til å huske ting, men det er vel i den islandske loven som sier at, for da handler det om hevn da, at man skal hevne, altså det bror, far eller sønn skal hevne. Men hvis ikke noen av disse finnes, da skal datteren hevne. Så blir det en slags reserveløsning? Ikke sant? Sånn at da har du ikke en mann, da, så da er det en dame eller en datter da, som må ta mannsrollen. Så, why not? Why not? Men kunne vi vende litt tilbake til disse gravene. Du har jo gravd i Kaupang, for eksempel. Og det er jo et sted som har blitt veldig etablert nå som et sånn kontaktpunkt ut til kontinentet, ikke sant? Altså, man har jo disse vikingferdene som man forbinder med røverier og så videre. Men her er det jo et handelssted. Altså, i hvilken grad er det på en måte mannsaktivitet på et sånt sted? Altså, er det typiske aktiviteter som er knyttet til menn i forhold til kvinner, eller kunne kvinner? Kvinnene ser vi jo ganske tydelig når det gjelder i bosetningsområdet på Kaupang, hvis det er det du tenker på, hva man drev med. Dette er jo det er ikke bare et handelssenter, det er jo kanskje like sterk grad et håndverkssenter. Og der kvinnene gjør seg aller sterke selene, er jo i tekstilhåndverket.
Både graver og det vi har av skriftlige kilder ganske tydelig på at det et kvinnehåndverk. Og det vi ser på Kaupang og det vi ser i de andre skandinaviske vikingtidsbyene jo at man får en sterkt profesjonalisert tekstilproduksjon. Du har dels noe som sånn husflid, som enklere redskaper, men du har veldig standardiserte sneller til å spinne tråd. Så her har man vært veldig bevisst på å oppnå en spesiell trådkvalitet for å få en spesiell tekstilkvalitet. Og hvis man ser på det arbeidet som ligger bak høykvalitetstekstiler, kanskje snakker man om en skjorte som det har tatt 10 uker å lage fra bunnen av. Og hvis man ser på det enorme behovet for seil, som jo så aktuelt i vikingtid, så begynner man jo å se en større verden rundt denne tekstilproduksjonen. Og kanskje man til og med kan tørre å si at kanskje kvinnens stilling på 800-tallet til en viss grad endres, nettopp fordi det mulighet til å tjene på å selge tekstil på noen helt nye arenaer som opprettes sånn rundt år 800, akkurat på starten av vikingtiden, og Kaupang et av dem. Ja, nei, og det ble jo jeg veldig opptatt av når jeg jobbet med det her, det jo liksom det med dimensjonene på ting. altså at i vikingtid så altså i den samfunnsstrukturen så, som utvikler seg opp mot vikingtid så har man jo en liksom måte å organisere seg på som gjør at man får ganske store ja, tekstilproduksjoner eller store gårder og, som gjør at det å være leder for et tekstilteam eller husfrue på en gård da, det kan være ganske en ganske formidabel oppgave. Bedriftsledelse vil man kanskje si. Og da tenker jeg hvis vi går liksom litt tilbake til det her med historiefortellingene som du snakket om innledningsvis og de store rammene og sånn, så de jo veldig orientert rundt noen maskuline hierarki, makthierarkier, ikke sant? Det de her mannens makthierarkier som styrer de store linjene og som man på en måte tar utgangspunkt i. Og så i den grad kvinnene da blir inkludert i den fortellingen, så prøver man å presse dem inn der. Og da kommer de jo gjerne litt sånn langt ned da. Eller unntaksvis litt høyere opp. Så det som jeg tenker at bør være en vei videre, det å prøve å supplere disse maskuline makthierarkiene med kvinnelige makthierarkier. Da. For eksempel i fremstillingen av Kaupang som en håndverksby. Da. Og det nettopp sånne ting som for eksempel Ingevild Øye har vært inne på, når hun har sett på tekstilhåndverket. Fordi på den ene siden så ser du disse gravene, som, kanskje de som de som lager mye av, men så ser du også noen veldig rike graver som har referanser til tekstilhåndverk. Så det hun foreslår rett og slett at dette de kvinnene som du snakker om som bedriftsledere, som organiserer dette håndverket, og det jo egentlig veldig godt bilde å tenke med. Ja. Og jeg tenker jo også med tanke på gravmateriale heller, altså, ja, hvis vi tar et skritt tilbake da, hva jeg har gjort på forskning på kvinner i vikingtid, så, fordi i innledningen, heller i arbeidet med den boka, så skulle jeg jo skrive en innledningsartikkel som gjorde at jeg jobbet en del med tidligere forskning, lærebøker og skolebøker også, men i hvert fall det her med når jeg forholdt meg til det som var gjort av tidligere forskning, så vil jeg jo si at den preges veldig av at dette med kvinnehistorie vokste fram på 60-70-tallet som en del av liksom, en annen bølge i historiefaget, nemlig sosialhistorie. Slik at det er gjort veldig mye på hverdagsliv og kvinner på gården. Det er jo gjort mye forskning om kvinner i vikingtid.
Men veldig mye handler om sånn dagligliv, hverdagsliv, gårdsliv. Så det, jeg synes jo at det er et potensial å ta mer tak i aristokratiet. Og den øverste klassen, for der er kvinnene, det er gjort veldig lite på. Og det snakket jeg med på telefonen om her om dagen, altså det å få en oversikt over de rike kvinnegravene i Norge, det er ikke lett, eller i Skandinavia. Og hvorfor er det ikke det, liksom? Alle har hørt om Oseberg, og det har jo det blitt skrivet om mange ganger, men det kan man fortsette å skrive mer om. Men for eksempel Gausel-graven, ikke så kjent. En av de rikeste gravene i Norge. Dame. Som ikke så mange har hørt om. Altså, arkeologer har jo hørt om det, men ikke så mange utenfor arkeologien, vil jeg tro da. Jeg skal sjekke med arkeologene jeg kjenner, skal jeg ta det som en sånn test. Men altså, ut fra det dere sier, altså, dere snakker jo om ikke sant, kvinner i produksjonen, altså ikke sant, sånn slags bedriftsledere. Snakket om dette med nøkler som er litt sånn, ikke så veldig tydelig, kanskje markør for spesielt kvinner. Men en av de virkelig sånn tradisjonelle inndelingene som vi forbinder med vikingtidssamfunnet, det er jo innanstoks og utanstoks. Ikke sant? Kvinner har nøklene og har ansvar inne, innanstoks, og så er mennene ute og kriger og herjer og hva de gjør. Altså utanstoks. Altså, hvilken grad gjelder det skille enda? Det er jo et bilde som definitivt må nyanseres. For det første det at man ser jo det at også mobiliteten til skandinaviske kvinner i vikingtid, den er jo høy. De reiser ut. Vi ser, særlig nå i det engelske materialet, med deres store metalldetektorundersøkelser, så har det jo kommet opp et veldig stort smykkemateriale fra skandinaviske kvinner. Så det at det har vært såpass få graver som det har vært tidligere, det har bare ikke vært representativt. Og man kan også se ganske i de tidlige fasene, så på noen av gravfeltene som har blitt regnet som vikinghærer, så er det da også det som da er kjønnsbestemt på skjelett, kvinner. Så det er helt utvilsomme kvinner også, og det skandinaviske, det kan man se ut fra hva slags mat de har spist, hva slags bakgrunnsverdier det er der, så de kommer fra Skandinavia. Så det er på en måte det ene delen av det, og den andre delen av det, som jeg synes kanskje er litt morsomt å vri litt på, det er hva i alle dager betyr innastoks. At man kanskje har på en måte hatt et negativt sånn, bilde på at inne, det, nei, der er det kjedelige stedet hvor mor holder på selv. Men hvis du på en måte tar et mer arkeologisk perspektiv og går nedenfra i tid og opp, så kan man jo tenke på hallen og alle de ritualene som utføres nettopp i bolighuset på ulike sosiale nivåer der også. Og hvor det, og som graven også viser oss, det å gi folk mat og drikke, det er jo en av de virkelig betydningsfulle tingene du kan gjøre, så i stedet for å si at nei, den viktige politiske arena, den er utastoks, kan man si at nei, det er jo nettopp innastoks at veldig mye av de viktige beslutningene tas, og det er der, det er jo blant annet hvem som får drikke i hvilken rekkefølge, hvem som får mat i rekkefølge, det setter rangen. Og der tenker jeg vi kan snu litt. Og så har det vært en del studier nå i det siste av hus. Marianne Hem Eriksen har nylig levert en veldig glimrende doktorgrad, og Sara Croix har gjort det samme i Danmark, og begge de har sett på dette, og man kan se nok tydelig liksom, mannlig og kvinnelig sfære innenfor langhusene, og det ser de overhovedet ikke. Så det ser ikke ut som det har vært en interessant inndeling. Men altså, du var litt innom dette med for eksempel kvinners ansvar for, eller rolle i kulten. Og en av de kjente funksjonene som ofte også forbindes med kvinner, det er jo det religiøse, altså volven, ikke sant? Som en sånn type
at de har en religiøs, hva skal vi si, spisskompetanse som kanskje blir betraktet som verdifull. Og en av de spektakulære gravene som jo forbindes med en volve, det er jo kanskje den mest kjente av de alle, som er liksom over Oseberg og Tune, nei, over Gokstad og Tune, men det er jo Oseberg, Oseberghaugen, der det ble funnet to kvinner. Men ser du da det som en type sånn utslag av en spesiell religiøs sfære, altså der kvinner kunne finne makt? Ja og nei, ja. På en gang. Ja, jeg tror Oseberg-dronningene, eller dronningen, avhengig av hvordan vi ser på det, er en person med religiøs makt. Men jeg er jo også sikker på at det er en kvinne eller to kvinner med politisk makt. Og det er jo det som en gang provoserte meg noe grådig når jeg leste meg opp på nettopp Gokstad og Oseberg, hvor den ene hele tiden var satt inn i en Gokstad selvfølgelig, maktpolitisk sammenheng, mens den andre gravlagte da ble en dronning i betydningen gemalinne, en kongemor i beste fall, eller da liksom en utelukkende religiøs skikkelse. Men hvis vi tenker på hvordan forholdene er i vikingtid, så kan vi jo kanskje si ja takk begge deler, at det å være ha politisk makt og religiøs makt, det går hånd i hånd. Ja, støtter det. Jeg tenker at det går ikke an å skille fra hverandre. Og tilbake til det innanstoks, utanstoks. Det henger jo sammen med dikotomien privat-offentlig, som du var liksom inne på i stad, det med å avskrive at det som skjer inne, det er knyttet til den private sfære, da. Nei, jeg tenker at vi er nok veldig enige. Og der, det har jo utfordret, altså den forståelsen av at kvinnene ikke kunne møte på offentlige arenaer, har jo blitt utfordret, ikke bare med tanke på at den viktigste offentlige arenaen var hjemmet, i hvert fall de store hallene da. Men også det her med at kvinner ikke kunne møtes på ting, for eksempel, har jo, det skriver jo hun, Alexandra Sandmark om i den boka der. Altså det går det an å problematisere i stor grad. Og i Magnussen Gode Saga. Ja, så tror jeg så er det jo en fortelling om dronning Astrid som taler på tinget, og den talen som hun holder der, nå kan man jo ikke akkurat tenke at den er helt identisk muligens, men hun holder jo i hvert fall ifølge kongesagene eller ifølge Heimskringla en tale på tinget, som er en sånn tordentale til fordel for da sin stedsønn. Ja. Men dere, altså en annen sånn type, ja, vi kan kalle det en stereotyp, det er jo kvinnen som egger, ikke sant, altså som får mennene til å handle, og det har jo i varierende grad blitt sett på som en sånn litterær prototyp, altså det er hun som setter ting i gang, altså feiden i gang og hevn i gang, det er både hun som har skylda, det er den ene siden av det, eller at hun blir sett på som en ganske sterk og standhaftig kvinne. Jeg har et sitat her fra en islandsk historiker, Kristian Kålund, som skrev i 1870 at under tiden så får det kraftig ubøyelige er i ett ord, kraftigbøyelige, virksomme, karakterfaste hos sagakvinnen, sterkere overhånd på det kvinneliges bekostning enn det synes oss tiltalende nå. Altså, det er litt i overkant, mener Kålund. Men ser dere det kanskje det som et sånn realistisk bilde, altså denne framstillingen av eggingen med, som har makt innastoks, politisk innflytelse? Altså, i utgangspunktet så vil jo jeg utøve liksom kildekritikk mot sagaene på den måten at jeg tenker at dette godt kan være en sånn middelaldersk
måte å ville fremstille fortiden på, hvor damene er litt out of control og ikke helt innenfor, liksom. Men det passer jo veldig godt, da. Den der egne kvinnerollen passer jo veldig godt med vikingtidssamfunnet, sånn som man tror at det har vært. For øvrig, altså det her med den æresbegrepet og at man trenger en sånn internkontroll, og, altså, så det gir jo mening, da. Så jeg vel liksom tilbøyelig til å tro at den egne kvinnen var der. Men den assosiasjonen det gir meg er jo også det at det mannlige og det kvinnelige utfyller hverandre. Ikke sant? Begge bidrar. Og det tenker jo jeg er på en måte på alle nivåer i samfunnet noe av det som jeg tror er et viktig bakteppe for å forstå vikingtidssamfunnet. Så tenker dere gullgubbene, disse små gullglikkene, der er det jo nettopp ofte en kvinne og en mann. Og at parret, enten de er i det enkle langhuset, eller om de er i den store hallen, eller om de er på samfunnets øverste elite, så utfyller de hverandre. Og de har nettopp disse rollene som gjør at de tilsammen kan også da utøve makt. Og høysete også indikerer jo det, da. Ja, det er parret. Ja. Men, ja. Ja, altså, nemlig. Men du har jo dette med husfruen også. Altså, i hvilken grad kan vi liksom kalle dette en frue, husfrue, sånn som... Nei, og det er jo litt frustrerende på en måte, da, det her med ordbruk og terminologi, fordi at i sagaene, så hva jeg har oversikt over i hvert fall, så bruker man jo ofte husfrue, eller frue, eller kona. Dronning kanskje en sjelden gang. Men når vi bruker de samme ordene, så får det liksom en annen betydning. Så vi mangler jo egentlig noen gode betegnelser, da. Fordi høvdingfrue blir jo på en måte bare fruen til høvdingen. Altså med en gang vi lager sånne type sammensetninger, så blir det liksom devaluert, da. Og det er jo liksom noe som går inn i et større mønster, det at vi rett og slett som forskere i dag som ønsker å på en måte belyse nyansene og breddene, vi kan altså mangle dette språket, og jeg har vært veldig frustrert over akkurat det du nevner, det at man snakker om høvdingen, og så skal man si den kvinnelige motparten, og så har man ikke ordet for det. Og det som jo vi også på en måte har preget av vikingtidsforskning, er at man har brukt også ganske kjønnsbestemte betegnelser, for eksempel handelsmenn, som har vært en betegnelse helt til man på 90-tallet med feministene fikk den oppmerksomheten. Ja, men det var jo på grunn av særlig vektlodd og skålvekter i graver at man identifiserte folk som handelsmenn, men noen av dem var jo kvinner. Og for eksempel landnåmsmenn, som kan være kvinner. Men dere har jo snakket om litt med dette med kjønn. Altså, det er jo viktig ut fra det dere sier å markere kjønn, altså markere det mannlige og det kvinnelige. Men det var jo rundt 20 år siden så kom det en sånn veldig klassisk artikkel en som heter Carol Clover, som kom det innspillet at det finnes egentlig ikke noe mannlig og kvinnelig, det er å være vass, altså å være skarp, være tøff, krigersk, eller å være bløt, blauder. Som kanskje kan knyttes til det kvinnelige, men at det er dikotomien i dette her, og ikke det mannlige og kvinnelige. Altså både biologiske menn og kvinner blir vurdert opp mot den samme skalaen. Altså hvordan tenker du på det? Nei, altså kan jeg bare fortelle den historien hvor det kommer fra, eller? Carol Clover sitt utgangspunkt. Fordi det er jo en veldig morsom historie, og hun tar utgangspunkt i, altså da er det jo meg og min manglende klisterhjerne, da, men kan det være saga om Gisle Sursson? Hvor det er en fortelling om kan det være Aud, eller var det hun? Jeg tror det er Aud i saga om Gisle Sursson.
som blir hun får besøk av to menn som vil at hun skal avsløre hvor Gisle er, for han er jo da lyst i fredløs. Ja. Så de vil at hun skal avsløre hvor han er, og tilbyr hun en pose penger da, for at hun skal angi mannen sin. Og så sier hun noe om at ja, hun har jo ikke noen mann her nå, det er jo alltid bra med penger og sånn. Og så sier hun til han ene, kan jeg bruke de pengene til det jeg vil? Ja, ja, du får dem, de er dine liksom. Og så tar hun den posen da, og så kaster hun i trynet på han, så han blør ned blod eller... Ja. Hvilket jo selvfølgelig var veldig ydmykende for han, og attpåtil da av en dame. Og da sier han til den andre mannen, drep henne, for det om hun er bløt. Altså til tross for at hun er dame. Og det er utgangspunktet for Carol Clover sin hypotese da, om at man skiller mellom vass og bløt, og at idealet er vass, uansett om du er mann eller dame. Og i en artikkel i den boka, så tar jo Else Mundal tak i den hypotesen, uten at hun, jeg tror ikke at hun sier det eksplisitt, men hun jobber nå i hvert fall videre med den ideen, og kommer i grunn til samme konklusjon, kanskje fra en litt annen inngang, om at... man i vikingtid var aware of, altså man kjente til den biologiske arven, slik at derfor blir disse sterke damene så attraktive, fordi man ville ha sterke menn. Så det var jo derfor så ønsker man at sønnene sine skal gifte seg med de sterke damene, for det om det kunne være litt brysomt, så er det likevel det man ønsker da. Så man får trekk fra moren også. Sånn at man, ja, sånn at da hvis du har sterk mor, sterk far, da blir det jo bare supert. Ja. Men hva var du egentlig spurt om? Hva vi syns om den teorien? Eller nei? Ja, altså, i hvilken grad kan den forklare, altså, er det noe i dette at det ikke er det mannlige og det kvinnelige, men det vasse, det sterke og det bløte, svake som er diktomien, som ikke nødvendigvis er direkte overførbart til mannlig og kvinnelig? Eller kan det være sånn at diktomier, altså det mannlige og kvinnelige er viktig, men at det er vanskelig å løsrive seg fra våre forestillinger, hva som er kvinnelig? Ja, jeg tenker at altså, i noen sammenhenger så er det jo overbevisende det som Clover og Mundal skriver om, og det kan sikkert være riktig også at det var sånn. Samtidig så tror jeg i hvert fall du har rett i det siste du sier, at det er vanskelig for Conn, og det er jo sånn hjernen er, altså man jobber jo innenfor de kognitive rammene som jeg er trent opp til å tenke med, og det å bryte ut av dem, det er skrekkelig vanskelig, det. Enten forholdet kan til gamle dager, eller andre kulturer, eller hva det skal være. Det er kortsluttet gjort, liksom. Det er veldig vanskelig. Men når det er sagt, da, så er sånn som jeg... opplever det i hvert fall, så er det jo helt åpenbart at man i vikingtid var veldig bevisst på kjønn. Og det er jo det hun også begynte å si noe om i sted, at man kommuniserer jo kjønn veldig tydelig gjennom gravmaterialet. Det er relativt sett. Men i den grad man kommuniserer, så kommuniserer man jo, sånn som en av mine tidligere studenter, Kristin Nordvik, har vist, det påkledde. Man ikler seg et kjønn. Man viser ikke fram skjegg eller pupper, men man viser fram klesdrakten til en kvinne eller mann. Det er jo veldig interessant. Ja, og det er langt på vei riktig, fordi bildeframstillingen også, da, at de er veldig stiliserte, sånn kroppslig sett.
Mens ja, hår da. Hår signaliserer kjønn. Og klær og smykker. Så lite pupper og lår altså. Veldig lite, veldig flate. Det ikke det inntrykket jeg har fått av disse tv-seriene, å si sånn. Men altså, da vi jo litt inne på ikke sant, våre begreper i forhold til vikingtidsbegreper. Men også dette med formidling, altså hvordan skal vi formidle dette her? Altså det en løsning da, for eksempel å ha... altså du har jo forsøkt å formidle til barn, skrevet barnebok. Mm-hmm. To barnebøker. Altså, hadde det vært en løsning da å ha på en måte en blå vikingbok for guttene og en rosa for jentene? Jeg har sett dette her i Bibel for barn, eller sånt, har en sånt, og leksikon for barn. Så hvorfor ikke ha en sånn litt krigersk blå bok for guttene og en litt mer sånn tekstiler og... Jeg synes definitivt det er et veldig, veldig dårlig forslag. Fordi jeg tenker at det er jo nettopp å gå mot hele dette prosjektet her. Det å vise at det finnes mange roller i vikingtid som både kvinner og menn kunne gå inn i. Og det er noe jeg tenker at det er, i hvert fall det jeg har fått positiv tilbakemelding på når det gjelder disse barnebøkene, at jeg har skapt en litt pyste gutt og en veldig freidig jente. Og at det har gitt nye rollemodeller for barn. Hvordan er det, hva slags inntrykk har dere av lærebøker for eksempel? Altså på videregående skole, høyskole, universiteter. Altså kvinner nevnes jo i de oversiktene også, ja, ikke? Det er jo sørgelig. Det er skikkelig sørgelige saker, altså i hvert fall på videregående. Nå, det var kanskje ikke sånn veldig tung forskning det jeg gjorde i forkant av den boka, men jeg gjorde jo et utvalg, altså for at det skal være forskning så må man ha så og så mange, man må gjøre et bredt utvalg, ikke sant? Så her var det jo et relativt lite utvalg, men jeg leste jo da skolebøker fra videregående, fra 80-tallet, 90-tallet, 2000-tallet, fra ulike forlag, så jeg fikk jo et inntrykk, og nei, veldig, veldig dominert av to sider eller ett kapittel da, om kriging og erobring og nasjonsbygging. Og så kanskje en sånn avsnitt til slutt og innestelte kvinnene. Mm. Eller så kan man, det kunne også være sånn, kvinnene var også betydningsfulle, de styrte livet på gården og hadde nøkkel i beltet, og når mennene var ute var de sjefen. Så, men samtidig så er det litt sånn, ja, man vet kanskje ikke bedre. Men jeg synes jo faktisk at det var verre og mer overraskende at jeg fant det også igjen på innføringsbøker på høyere nivå. Det hadde jeg egentlig ikke forventet. Men det er, og der var det jo litt forskjell da, mellom arkeologene og historikerne, at innføringsbøkene i arkeologi har mye mer om kvinner, som selvfølgelig henger sammen med at kildematerialet er kjønnsløst, holdt jeg på å si. Altså, det er ikke... Men jeg tror også det henger sammen med en helt annen ting, og det tror jeg er at vi ikke er så bundet av de klassiske rammefortellingene, nei, ja, som historiefaget er. Ja. At de er så dominerende at man føler at man må skrive om menn og makt, og at man kanskje har... akkurat som du begynte, ikke sant? At man har disse her knaggene for vikingtiden, som står så sterkt, og at... En av de spennende utfordringene fremover, som jeg tror kommer til å bli møtt, da, er å lage noen helt nye rammefortellinger. Ja. Neida, og for det å overraske meg veldig, å se det at folk som kjempeflinke forskere, som har jobbet, forsket eksplisitt på kvinner på kjønn, når de da skal skrive en innføringsbok om eldre norsk historie, så bare preller det av, liksom. Så for da sitter man igjen med den der... store fortellinger, for det er det man er bindig opp til, da. Ja, veldig interessant, og det viser jo hvordan 1800-tallets fortelling om vikingtiden har vært ekstremt vellykka.
Den er jo nesten umulig å på en måte rikke ved. Men det ikke en utfordring I dag også? Altså, nå det jo, jeg skal ikke si at det HBO som styrer, altså det amerikanske TV-selskaper som styrer historiefortellingene, men det jo nok så dominerende, og hvordan skal man da, for eksempel denne utstillingen som ble nevnt I sted, som gikk I København, London, Berlin, som var noe av det mest ambisiøse vikingtidsutstillingen de siste årene, som helt fersk. Altså, hvordan skal man selge, hvordan skal man trekke publikum, hvis man ikke da skal trekke de med noe tørstige... Ja, og det der jo et dilemma, nå bare hopper jeg inn her, fordi at, og jeg må le litt av det, fordi at bare betegnelsen vikingtid kan jo være prinsipielt imot. Jeg synes jo det ekstremt problematisk, men jeg bruker den selv hele tiden, fordi Google... Vet du, det styrer jo livet. Vi vil jo som forsker, så vil man ha treff på Google, og for å bli lest, så må vi bli snappet opp. Og hva søker folk etter? Jo, de søker jo etter vikingtid. Så jeg må jo putte vikingtid I alt jeg driver med, føler jeg, for å bli sett. Hvis ikke så jernalder, hva det? Det veldig få som søker etter jernalder. Ja, nemlig. Så det et dilemma. Men samtidig så tror jo jeg at nettopp ved å spille på de gamle forestillingene og de etablerte forestillingene, så det veldig stort rom for å lage nye fortellinger. Og nye fortellinger som på en måte også kan ta opp I seg maktaspektet, men makt på en annen måte. Ikke sant? Det å fortelle historie, det å videreformidle en muntlig historie, det var jo en kjempeviktig ting I vikingtid. Det maktet. Ikke sant? Og dermed så kan man snu hele veien. Ja, jeg synes det var en god avslutning på denne runden. Utfordre makten, skal fakt. Ja. Men da sier vi takk for den første runden. Så det en pause nå på et kvarter. Ja. Andre del. Nå har damene I sofaen sagt ganske mye og mange kloke ord. Men det kan sikkert være flere ting som dere lurer på, eller nå jo anledningen til å spørre. Så nå det en spørsmålsrunde. Jeg vet ikke hvem som vil begynne. Ja, jeg griper fatt I muligheten. Jeg Caroline Kjøsrud fra Universitetet I Oslo. Jeg lurer på, dere kom så vidt inne på dette med volver, og så lurer jeg på om dere kunne si litt mer om de religiøse kvinneskikkelsene som forbilder, idealer og maktutøvere. Ja, begge deler. Både I den praktiske rollen som maktutøvere, men også som forbilder. Med tanke på hva som skjer videre inn I middelalderen. Så tar du den, Anna? Ja, eller jeg kan I hvert fall begynne. Takk for det spørsmålet, Caroline. Du vet å stille de rette spørsmålene. Nei, altså det har jeg rett og slett kanskje ikke noe svar på. Og det her med forbilder, det vi jo veldig opptatt av. Men når det kommer til vikingtid, så... ja, kanskje hun kan reflektere litt mer om det etterpå med tanke på Oseberg for eksempel, jeg vet ikke. Men I hvert fall når det kommer til religiøse roller, da, så tenker man jo at ofte så sier man om vikingtid at man ikke hadde religiøse spesialister på samme måte som man har for eksempel I kristendom da. Man hadde I hvert fall ikke et presteskap på den måten. Altså at det var lederskikkelser, politiske ledere, da, som også var religiøse ledere. Altså de to tingene gikk hånd I hånd.
Både hva gjaldt damer og menn. Men så er det jo da noen unntak fra dette, for eksempel volvene. Ja, altså goder og gudjer, da, som er en sånn betegnelse på religiøse ledere i vikingtid, de var også, altså goden var en høvding. Og da kan man jo anslå at gudjen, i den grad man finner spor etter henne, det er en veldig vanskelig skikkelse eller rolle å få noen forståelse av. Så de var altså ledere på andre måter også. Men volvene var ikke det. Og hvis man tar sagamaterialet på alvor, da, de skriftlige kildene, så befinner jo dem seg i utkanten av samfunnet, både fysisk og mentalt, altså, de beveger seg rundt, altså er mye mer sånn omreisende, antagelig ikke bofaste, de kalles inn til kongen eller lederen av høvdingen i ulike sammenhenger, veldig, veldig mektige og viktige. Apropos å være på tinget, volvene, det er jo beskrivelser av volver som er på tinget, som gir råd til hvorvidt de skal gå ut i krig i dag eller i morgen. Altså sånne type veldig enkle, eller ja, prosaiske spørsmål. Var de forbilder? Volver da, og sidemen, deres mannlige ekvivalenter, ikke forbilder. Det er ifølge de skriftlige kildene, ikke forbilder. Men så har jo da UNNs kollega, arkeologen Neil Price, prøvd å utfordre den forståelsen av volver fra de skriftlige kildene. Og hvor han kanskje argumenterer for at den forståelsen er basert på middelalderens svartmaling av vikingtid. Og så finner jo han disse volvene da, i disse, de fremste kvinnegravene, blant annet Oseberg. Jeg vet ikke om jeg helt er overbevist av Neil Price's teori. For han bruker jo da en sånn stav, da. Altså det er en bestemt stav. Hvis han finner en stav i graver, så kaller han det for en volvegrav. Så han ville jo kanskje da si at volvene kunne være forbilder. Jeg vet ikke, altså svarte jeg på spørsmålet nå. Jeg prøvde i hvert fall å gjøre litt rede for disse religiøse spesialistene. Men så var, du spurte om forbilder, eller kunne de være for maktutøvere? Altså det er jeg helt overbevist om. Altså, hvis du forvalter en religion, da, det er litt sånn som du var inne på i sted, det her med å kunne fortellingene, den som kan fortellingene, den som kan, vet hva, hvem som skal si hva, hvem som skal gjøre hva i ulike sammenhenger, det er jo en kunnskap som gir makt. Og den som leder, altså, det vil jeg si er et sånn uforbeholdent ja til, for det man egentlig ikke kan si så mye om det, så sånn må det jo ha vært. Men det er vanskelig ut fra de skriftlige kildene å kunne si noe om det her. Men kanskje du har noe innspill som arkeolog? Ikke veldig mange utover det du sa, men ikke sant, sånn som Neil Price sine tolkninger, som vi alltid har vært inne på, er jo også dette med at det er et større gjenstandsmateriale enn staven. Som han, ja, ikke sant, okay. Dette er noen ganske særskilte kvinnegraver. Det er blant annet der du finner veldig mange av disse miniatyrene, som har hatt et symbolisk innan små stoler, andre typer gjenstander. Og at det er noen kvinner som på et eller annet vis skiller seg veldig markant ut. Men det som har vært vesentlig i hans forklaringsmodell er jo også at dette er jo på en måte i en mer sånn sjamanistisk tankegang, hvor du egentlig har klare fellestrekk mot den samiske religionen. Så dette blir jo på en måte et helt annet syn på religionen også i vikingtid enn det tradisjonelle, da, sånn sett. Hvis
bare skulle si hva er det som karakteriserer da, de kvinnelige religiøse lederskikkelsene I vikingtid? Hvilke gjenstander er det som, eller hva er det som karakteriserer de? Hvilke gjenstander? Ikke nødvendigvis gjenstander, jeg trekker tilbake det. Men hva er det som karakteriserer den, den religiøse leder, kvinnelige lederskikkelsen? Nei, det tror jeg ikke du kan si. Rett og slett ikke. Det vet man ikke nok om. Og det blir for fragmentert til å... Og kildene går jo I mange ulike retninger, og du har jo beskrivelser av ritualer da, på, på ulike nivå I de skriftlige kildene. Men altså, altså en av de mest kjente ritualbeskrivelsene som man har hentet fra sagaene til å si noe om vikingtid, det jo den såkalte Volsetotten, hvor, de, hvor det beskrivelser av et rituale på en gård, hvor husfruen og hennes døtre eller noen tjenestepiker, jeg vet ikke om det helt identifisert, sender rundt en hestefallos og gjør et rituale med den. Men det her 1300-talls saga I en kontekst med Olav den Hellige på besøk. Altså det liksom så langt fra vikingtid da. At jeg synes ikke det en sånn veldig god kilde. Og tilsvarende vil jeg egentlig si med mange av de andre ritualbeskrivelsene fra sagaene. Mm. Ja, på mange måter så gjør man det. Altså, så har du I sagaen om Eirik Raude, tror jeg det, så har du en beskrivelse av et volverituale. Da. Det kanskje ikke så... spektakulært at man blir helt liksom, nei, nei, det, det kan være noe I det, men det langt eller det lang tid fra 900-tallet til 1300-tallet men denne volven der sitter jo på en sånn såkalt seidgjeld da, en stol, ikke sant, og med katteskinn handsker av katteskinn det et eller annet å være også. Ja, masse, masse på henne Den, ja. I Erik Raud-saga. Ja. Og så det noen som synger såkalt seidlokker rundt henne, da, hvor hun åpenbart går inn I en slags transe og kan gi sine innsikter videre. Mm. Det var flere spørsmål, det var deg først. Litt lenger frem. ja, siden dere snakket en del om kjønn I vikingetida og maktforhold og posisjoner I forhold til kjønn, så kom jeg til å lure på om fantes det homofile I vikingetida, og hva vet vi, eller hva vet dere eventuelt om det? Det fantes jo sikkert, men vet man noe om hvordan de hadde det? Hvilken posisjon de eventuelt hadde. Nå snakket jeg så lenge, så hvis du vil. Eller Bjørn. Ja, se begge på meg. ja, altså, ja, akkurat det har jeg skrevet litt om. Så jeg kan ta den, hvis det greit for dere. Altså, igjen så det det problemet med begreper, ikke sant? Altså, det, vi har snakket om hva det kvinnelige? Det samme vikingtiden som I våre dager, og vil vi gjenkjenne det på en måte I kildene? Hvordan ting kjønnet? Og homofile, altså en ting der jo selvfølgelig da, at selve grepet homofile ikke finnes. Det nærmeste man har, det å være rager, eller arger, kan brukes synonymt. Og spørsmålet jo da, ikke sant, om det som ligger det begrepet, det samme som ligger I det vi forbinder med homofili. Altså, en ting jo liksom at det den passive parten som blir mest hånet, ikke sant? Det ikke så farlig å være den aktive, for eksempel. Og det kan knyttes da til mange debatter, og det et veldig stort spørsmål, ikke sant? Det noe som ligger I genene? Hvis det ligger I gener, altså ligger I naturen,
hvordan oppfatter man det ut fra på en måte, det verdensbildet og de verdiene og de normene som man omgir seg med i et samfunn? Ikke sant? Altså, hva er felles og hva er det som er forskjellig, hva endres og så videre. Det er en veldig stor debatt det der som blir litt sånn. Så, men det er liksom, man kan ha et perspektiv om at 10% er det vi kaller homofile. Men ville de oppfatte, hvordan ville de oppfatte seg selv? Altså, ville de, hva slags identitet ville de selv ha? Oppfattet det, hvilke ord ville de brukt på dette her, og hva slags oppfatning ville samfunnet rundt ha rundt dette? Det er nok i hvert fall forskjellig. Så, ja. Så, en til her fremme. Først, ja. Hvilken makt hadde dronninga i tidlig og senmiddelalder? Nei, tidlig og høymiddelalder. Ja, for du, da tenker du på dronning, altså på... Kona til kongen. Hva skal vi si til det, Unn og Bjørn? Jeg har lyst til å si at vi jobber med å finne ut av det. Vi holder nemlig på, alle vi tre, jeg holder på med en ny bok, hvor vi skal prøve å finne ut av det. Så jeg tror det blir mitt svar. Work in progress. Mm. Det var kanskje ikke akkurat det jeg mente å si, da. Hvis jeg kom til å si det. Nei, hva tror man om flerkoneri, av hvordan de hadde det? Det var det du spurte om. Ja, nei, altså, det hva tror man? Jeg tenker i hvert fall at... Det er jo mye som tyder på at det å være frille da, i vikingtid, det bør vi ikke forstå med våre øyne. Altså, nå husker jeg selvfølgelig ikke kildene for det da. Men det står vel i flere sammenhenger at... høystående familier på en måte foretrekker å sende døtrene sine som friller til familier som er høyere i rang enn å gifte de bort til noen som er lavere i rang. Og det sier jo ganske mye om den forståelsen av frilleskap, frilleri. Jeg tror det er et ordtak fra en eller annen saga som heter nettopp. Bedre god manns frille enn gift ille. Ja, nettopp. Slik at ja, det er i hvert fall en sånn viktig ting å ha med seg da, at det å være frille sikkert kunne være sosialt sett helt innenfor. Men jeg synes det er vanskelig å på en måte si noe mer om hva jeg tror om. Men altså trellkvinner og sånn, de hadde det sikkert ikke bra i utgangspunktet. Men jeg tenker jo at det er et stort og viktig spørsmål, og at nettopp når man åpner for å se på kvinners roller, så er jo nettopp disse dystre rollene også, som jo slaveriet representerer. Det er jo en side av kvinnelivet i vikingtid, som det er helt vesentlig å ta med, hvor du er noens eiendom med alt det innebærer. Men da må vi også huske at det finnes jo ikke bare
slavvinner. Det finns ju också slavemän. Og hva deres liv innebar er jo også en ting å reflektere over, som jeg tenker kanskje nettopp i lyset av det Bjørn sa er noe som var kanskje underkommunisert i skriftlige kilder, hva vet jeg. Og det der med flerkoneri og det der med jeg tenker det er mange spennende spørsmål om hva egentlig ekteskapet er, både i vikingtid og tidlig middelalder, hva man legger i det og hvordan man ser på ekteskap, som jeg tenker at det er veldig mye annerledes enn vi automatisk tenker på et ekteskap, og det der med at man har de juridiske båndene, som er noe annet enn kjærlighetsbåndene, for eksempel. Så det er et spennende spørsmål. Bare om du kunne kommentere, altså, i hvilken grad kommer treller og trellekvinner fram i arkeologisk materiale? Er det spor etter det? Det er noen spor etter det. Vi har jo noen graver hvor det er to mennesker. Oseberg er jo nettopp et eksempel på det. Men Oseberg er jo diskutert frem og tilbake om den ene er lavere status enn den andre. Og det som er den siste tolkningen til Per Holk er at det ikke er noen tydelige forskjeller mellom de to kvinnene. De har levd ganske like liv. Så der er det ikke. Men det er andre graver, særlig noen danske graver, hvor den ene er begravd med noen store stein over seg, noen som er bakbundet, som er mye mer overbevisende trellegraver. Og du finner jo også i enkelte arkeologiske sammenhenger, så finner du jo menneskerester i brønner. Man kan jo undres over om det er sånn man endte sitt liv som trell. Var det flere hender da? Eller så... Ja, det er en kommentar. Siste kommentar, ja. Andre nekvittne. Det gjelder dette med husholdet, som dere ikke har nevnt så mye om. Altså grunnenheten i vikingtidssamfunnet, det var jo husholdet. Og overhodet for husholdet, det var jo da mann, og hvis han var borte, så kunne det bli kvinnen. Og skal en forstå menn og kvinners stilling, så må en i svært mange sammenhenger ta utgangspunkt i husholdet. Og i et samfunn uten stat, så måtte hvert hushold, de måtte fekte for seg selv og forsvare seg selv. Og da ble den mannen som kunne forsvare husholdet, han ble den viktigste. Og det forklarer veldig mye, kanskje det aller meste, av hvorfor mannen som kunne kjempe, hvorfor han var den viktigste personen. Jeg bare lurte på, dere gikk ikke noe særlig inn på dette med husholdet, hvorfor? Jeg tenker at det var berørt husholdet, men her kommer vi kanskje til det punktet hvor jeg vil kanskje er uenig med deg som historiker, da, at du trekker frem disse opplysningene vi da har fra, dette er de skriftlige kildenes versjon av husholdet, og at jeg ikke tar for gitt at det var sånn hele vikingtiden, fordi en ting vi kanskje har berørt litt lite her i dag er jo det at vikingtiden er jo en voldsom endringstid. Det er ikke en så lang periode, det er 250 år, men det er ganske tydelig når vi ser det arkeologiske materialet at 800-tallet og 1000-tallet, det er to vidt forskjellige tider. Og hvis vi da tenker at de skriftlige kildene gir oss en enda senere forklaring av dette, så blir spørsmålet, sånn for meg da, som er opptatt av husholdet på 800-tallet for eksempel, hvordan var det da? Og da tenker jeg at den eldre jernaldertradisjonen, den germanske tradisjonen, som vi har kjent både fra en god del, også skriftlige kilder, men også det arkeologiske materialet, er like troverdig da, forklaring at man har dette paret. Også for det om man tar utgangspunkt i en sånn type samfunnsmodell som du skisserer, så vil det jo fortsatt være på en måte nyanser der da. For det første så sier du at mannen er den som må forsvare
gården. Ja, i utgangspunktet var det kanskje sånn. Samtidig så finnes det jo eksempler i sagamaterialet da, på kvinner som tyr til våpen. Og som vi var inne på i stad, disse bildefremstillingene og gravene, så det er kanskje ikke helt liksom svart-hvitt. Og for det andre så var det jo da noen menn som var ute og reiste, og hvor da dama hadde ansvaret for gården, og sånn sett ble overhodet. Og så er det jo da denne, hva skal man si, unike, egentlig, i lovsammenheng i hvert fall, kategorien enker, som har en som blir på en måte menn da, i hvert fall hvis de ikke har mannlige nære slektninger, og noe tyder jo på i hvert fall i visse sammenhenger at at de til tross for at de har nære mannlige slektninger får på en måte den friheten til å agere som menn. Og enker i vikingtid er ikke gamle damer med rullator. Noen enker i vikingtid er jo unge, og de kan bli enker både en og to og tre ganger og arve, ikke sant, og opparbeide seg en anselig mengde fe. Ja. Så det er liksom, det er noe med å balansere bildet da. Og kan jeg spørre en ting da? Fordi er det ikke sånn at man også som en mann kan ende opp som en, på en måte en frille? Eller i hvert fall at man kan være, leve ugift sammen med en enke og få barn? Er det ikke noen, eller er det bare jeg som finner på? Det er eksempler på det i sagaene. Jeg tror det er et eksempel. Mm. Mm. Men altså, det er jo et interessant aspekt du fører inn her, ikke sant? Det, vi snakker jo ofte, og det er jo en forenkling. Det er jo en, når vi snakker om perioder, om det er middelalder eller vikingtid, eller tidlig 9-1800-tallet, altså det er jo forenklinger. Og som du sier, det er jo store endringer i løpet av den perioden, og det er jo ofte noe man glemmer, men det er jo et spennende perspektiv, kanskje i fortsettelsen av dette her. Men det var ett spørsmål her fremme. Gauvane som satt i Hova, det regner jeg med var noen sånne lokale høvdinger og sånne storbønder og som hadde kontrollen på arealen og satt i Hova, ikke sant, i vikingetid. Men altså, de gauvane som satt i Hova da, i vikingetid, de må vel ha hatt noen regler da. Ekteskapsregler. Senere var jo prestene som overtok showet. Og de var jo alltid mannfolk. Men hvordan liksom, de kvinnfolka som var til stede i Hova da, levde i den gamle tida. Så jeg tenker på, så, de var vel opptatt av å unngå innavling og holde litt kontroll på stammen og sånn. Det ble jo senere veldig viktig at man måtte fader ikke gifte seg med firemenninger og femmenninger. Det var harde straffer for det. Det var regler, hvordan rolle hadde tusser og troll og volver i Holta og karene i Hova da. Kan du fortelle noe om det, religionshistoriker? Det var mange spørsmål. Ja, det var jo litt mange spørsmål, men altså, vi la oss begynne med Hove. som vel forskningen i dag er veldig skeptisk til å forholde seg til som et eget hus da. Altså, man tenker at hallen var hovet, og selvfølgelig, tenker jeg i hvert fall, har det vært regulert adferd på en måte i hovet da, knyttet til enten det drikkekultur som du var innom i stad, eller ja, den rituelle praksisen som vi ikke vet så mye om. Men hvem som har på en måte bestemt, det synes jeg er litt sånn vanskelig ord å bruke. Jeg vil si at det sikkert var en tradisjon da, eller tradisjoner som ble forvaltet av både mannlige og kvinnelige ledere som hadde ulike oppgaver fordi de var komplementære, som i dette, ut fra dette høysetet da, utførte disse bestemte ritualene som helst sikkert, som du sier da,
var regulert og som ble utført på bestemte måter. Men akkurat hvordan den tradisjonen ble overført til et individ til et annet, om det gikk i arv eller om du gikk på en måte i lære, eller, altså, det er jo mange... Jeg har antropologi i bunnen av min utdannelse, så jeg vet jo det at det er mange kulturer har mange ulike ritualer for å overføre kunnskap. Og hvordan det skjedde i vikingtid, det vil jeg si at det er ganske det blir spekulasjon. Ja. Ja. Jeg har jo lyst til å kommentere en annen ting også, dette med altså, unngå innavl. Altså, det er jo et kjennetrekk ved vikingtiden, at man gifter seg utenfor, utenfor slekten. Det er på en måte det som er normen, uten at det er spesielt nedskrevet, trolig, i vikingtid. Det er jo en spesiell ting til også. Vi har snakket om dette med æresamfunn, og ble nevnt dette med flerkoneri. Altså, man kan jo heller kalle det polygami. Altså, det er jo en hustru gjerne, og også flere friller. Så det er mange damer, men gjerne en som har formelt titel som gift. Da. Men at selv om det er et æresamfunn, så er påfallende lite vekt på jomfrulighet, sånn som det er ved mange andre æreskulturer. Det er et sånt trekk som kanskje skiller særlig det nordeuropeiske, kanskje fra sør for Alpen, altså middelhavskulturen, der også ære er viktig. Men at kvinners jomfruelighet er ikke så mye vektlagt der, og det er nok noe som er et særtrekk kanskje for vikingtiden i Skandinavia. Takk for i kveld.